Så utrolig gøy at du har klikket deg inn og har interesse for dette nattkurset her. Utrolig, utrolig gøy. Og det som er utrolig kult med dette kurset her, er at du slipper å gjøre det alene. Du blir automatisk koblet sammen med en e-coach, og det er helt enkelt en person som har lyst til å vandre sammen med deg i dine refleksjoner og dine spørsmål i møte med tro og i møte med livet. Men det er også fullt mulig å ta dette kurset uten en e-coach. Da kan du eventuelt bare sende en melding og si at jeg har ikke lyst til å ha en dialog, men jeg har lyst til å ta det inn på egen hånd. Det er veldig lov. Jeg håper at du titter inn, og håper at du får med deg alt sammen, og håper at dette blir en givende opplevelse for deg. Thank you.